Kong Magnus Lagabøtes landslov av 1274 er et storverk i europeisk rettshistorie. Lovboka var den tredje av bare fire riksdekkende lovbøker som ble gitt i Europa i mellomalderen. Landslova var videre ei av fire lovbøker som Magnus Lagabøte selv fikk laget på 1270-tallet. I tillegg til landslova laget han ei bylov, ei slags grunnlov og administrasjonslov kallet Hirdskrå, og ei islandsk lovbok kallet Jonsbok. Alle lovbøkene fikk ei levetid på 350 år eller mer. Landslova ble først avløst i 1687 av Kristian den 5. norske lov, mens Jonsbok fremdeles er gjeldende rett på Island. Landslova ble mye brukt. Det fanns rundt 1350, omtrent ett manuskript av landslova per 1150 innbyggere i det norske riket. Og av bevarte mellomalderbrev ser vi at den ble brukt. Viktigast er at landslova omdannet det norske samfunnet, etablerte lovgivningsmakt som et styringsinstrument, ga de svakeste samfunnsgruppene retta og la grunnlaget for en norsk statsmakt og en norsk identitet som er gjenkjennelig selv i dag. Av de 39 bevarte manuskriptene er det ingen som er så vakre og påkostet som det vi finner i Codex Hardenbergianus. Codex Hardenbergianus er en sammenbinding av ulike lovtekster, der landslova er den største og viktigste. De fleste lovtekstene er skrevne på norrønt eller på gammelnorsk, av ulike skrivere på første halvdel av 1300-tallet til første halvdel av 1500-tallet. Dette er virkelig en perle i mellom norske mellomaldermanuskript.